Fy faen, for en forferdelig verden det er i Daisy. Unnskyld, jeg bare beklager, Benjamin. Jeg vet at du filmer det her. Jeg vet det. Nei, da, Thor. Jeg skylder ikke på deg. Det er et naturlig, men han var uskyldig. Og jeg føler det så fælt, for jeg sa have a nice day, og så går vi, og så snur det og skiter han. Han bare tenker yes. Han tenker yes, nå overlevde jeg. Jeg overlevde nettopp tre folk med full gear up med assault rifles, og så snur det og skiter han. Ja, men hallo, jeg er så vant med å bli drept hver gang jeg spiller ja. Sånn her spill. For samme ingen her. Grunn til å skyte meg. Ja, men et eller annet sted må vi si stopp og si nei, vi ønsker en fredelig Daisy. Et eller annet sted må du starte. Ja, men det er en zombiespill! Han var ikke fredelig! Han hadde våpen! Men greit. Har du fått sikt enda? Jeg har ikke sett det. Ja. Ok, da er det sikt. Jeg tok din MP2, hvis. Jeg vet det, den er bedre enn den der som du hadde. Ah, ja, den var for bedre også. Hvorfor kan jeg ikke lute den, egentlig? For jeg har gjort sånn hide body. Åh, satan, jeg kan zoome! Dere, kan dere høre meg på capslatt nå? Hallo? Det er så vidt. Okay. Ja, ja. Får dere høre meg? Hallo, hallo! Ja, hører du meg? Faen, det blir til server! Nei, vi må bare komme oss til elektro nå, så slutter vi. Dette her har vært forferdelig. Åh, herregud. Herregud, for en herlig dag! Nei, da ble jeg rett ned før. Ja. Jeg synes ut på Benjamin. Ja, heldigvis har vi fått en sniper i hvert fall. Vel, Thor, da får... Thor, da får du stå for sikkerhetsansvaret. Jeg gir opp igjen, og jeg... Nå? Nei, jeg har aldri hatt noe sikkerhetsansvar, men... Bare... Du må speide for oss og sånt, nå må vi bare tenke fremover, jeg... Det er en forferdelig sjokk for meg, det her, altså. For jeg hadde så utrolig lyst til å møte en dude, hilse på han, finne ut at han var friendly, og der var det en dude, en friendly, den første random personen jeg møtte på, som faktisk er snill. Og vi dreper... Jeg har aldri møtt på en snill en! Ikke jeg, han... Han skulle ikke bare lure oss som headshot til oss hele gjengen. Det er den beste parten gjør, men det er den som har rifles. Ja... Det er det de har gjort hver gang mot meg. Men han der kunne vært annerledes, du... Jeg tror ikke på det! Thor, hva hvis det var Jack Frag, eller Frankie? Jeg tror ikke Frankie hadde vært stolt av oss. Nei... Nå er jeg tre mot en, så jeg tror ikke han ville skjøte en av oss engang, for da ville han visst at han ville bli drept. Ingen er så spennende av gæren. Dere, vet du hva? Ta maskene deres. Vi må ta maskene våre av. Nei, jeg kan ikke ta gassmasken min. Han vet ansiktet våre nå. Han vet klærne våre også, så vi må kjøpe klær og alt. Nei, jeg må ha på gassmasken. Okay, jeg må også. Jeg vil ikke se ansiktet. Jeg vil ikke ta den da. Nei, ikke sant. Det er også en av tingene. Ansiktet mitt kan ikke lenger vises, for det bærer sorg og smerte og skyldfølelse og alt mulig vondt her i verden. Jeg må ete. Det er en lite hus borte her som vi kan sjekke ut. Åh, men fy faen, ass. Og jeg synes så synd på. Jeg mener, han unnslapp elektro. Han hadde våpen og alt mulig. Satt seg i mål for Northwestern Airfield, sikkert. Sånn som jeg gjorde. Møter her på tre random folk på veien. Og blir skutt. Tor, har du siktet på? Ja, jeg siktet på den. Ser du ikke det? Og nå kom den på. Nå forsvant den igjen. Jeg vet ikke om det er hvordan stedelse du står og ser på, jeg vet ikke. Jeg ser på siktet ditt nå. Jeg ser ikke så siktet på åpnet mitt, men jeg ser siktet på når jeg ser inn på tab, så... Ja. Der, jeg fikk sånn en tingelig følelse. Fikk du også det, Espen? Ja. Følelsen av mord. This is war. Jeg burde vel egentlig bare akseptere at slik er det. Det er krig. Alt er lov i en krig. Nå fikk vi muskanvåpen og alt mulig. Musinagant. Ja, muskanagant, og så...
av 2M4. Nå trenger vi bare å finne Marius og Lidvin, så får de også våpen, så er vi fullt armert. Jeg har en pistol, jeg har en revolver. Okay, jeg har den her. Jeg har nok av skudd til den også. Jeg har skudd til pistol hvis du trenger. En god del. Ja, og kuler til Magnumen. Jeg trenger Magnumkuler. Tor, kan du speide borte ved veien der, eller helt sikkert flere? Vent, jeg tar... Hvis jeg ser den, jeg skyter den på... Jeg skyter den tvert. Hvor mange skudd har du da? Just saying. Tor, hvor mange kuler har du i skim av Magnumen din? Jeg tror jeg er sånn tre... Jeg har ikke Magnum. Jeg tror jeg har tre kuler, eller noe sånt. Jeg har 15, Magnum, så... Magnum har 6 kuler. Ta, du kan... Jeg legger den på bakken nå. Ok, greit. Ta kort og ta litt tid før de spawner, så... Ja. Kan spise litt mat imens, da. Jeg går i busken bak her og speider. Selv om det ikke har noe mening å leve lenger, etter å ha blitt bandit. Du, masse. Vi er på lag. Vi er med hverandre på det her. Greit. Hvis en gjør noe galt, så er alle på det her. Med på det. Så hvis jeg drepte deg, så var det også delvis selvmord, da. Ja, det var delvis selvmord også, da. Ja, du sier at det var du som beveget det, da. Jeg var tullet. Ja, du har tenkt å drepe meg. Kom igjen, vi går videre. Og vi kunne brukt... Nei, håndjerna har jeg ikke lenger. Ok, han Espen hadde håndjern. Vi kunne suttet han fast. Ta våpenet han er så stukket. Åh, jeg kom ikke på. Jeg kom kula meg opp. I stedet for å ha drept han, så kunne vi gjort det. Ja, men sa, hva, var det hva var det vi gjorde? Vi plaffet ned. Vi gjorde det som var best på laget. Og så stygt på meg, Thoris. Magnum er allerede full, greit, da bare går vi. Thoris, han så stygt på oss. Ja. Greit. Han følte med på oss hva vi gjorde. Greit. Det likte jeg ikke. Greit, men la oss bare glemme det nå. Jo mer vi tenker på det, jo galere blir vi, og... Mindre av sjansen. Jeg sa da episoden kom til å bli bra. Den ble det. Jo, men jeg snudde meg akkurat, så jeg hadde masse plafferskudd, og så ser jeg bare han blør overalt, hører manisk gæren latter, og så bare snur jeg meg og begynner å grine nesten. Of course, we are Germans. We shoot. Nei, vi er ikke Germans, vi er russere, eller... Vi er... Vi er norsk. Vi er norsk. Jeg synes jeg er sånn person, men jeg tror det bare var sånn der strømmast-greie. Egentlig spiller det ingen rolle lenger. Ingenting spiller en rolle. Skal du også drepe han? Du vet, Bohemian Rhapsody passer jævlig bra nå. Mama, just kill the man. Put a gun against his head. Hvis han har våpen, så lar vi han leve. Men hvis han har våpen, pistol og sånne der ting, jeg lar ikke han leve. Han kan skjute oss. Nei, greit. Vi må vurdere situasjonen. Så, det gjelder jo ikke å være naiv i Daisy, det skjønner jeg. Jeg har lært noe, det er bare litt hardt når du har alltid ønsket å finne en friendly, og så var han for en... Jeg vet, det hjelper ikke å finne friendly når alt er vanskelig og hardt i livet, hvertfall på Daisy. Det er et rent kaos, det er zombier overalt, og det er gale folk som vil drepe deg og ta luten din. Ja, det er vel å drepe eller bli drept, som jeg skrev på norsk tentamen min. Eller på nynorsk tentamen min, faktisk, så greide jeg å fucke det opp. Faen, jeg har ikke bajonetten min lenger heller, på grunn av at jeg mistet den sekken med all ammunisjon og alt i går. Ja, vi finner den, Thor. Jeg kunne hatt bajonett på den. Ja, vi finner den nye. Jeg kan ikke se noen folk her. Jeg har lyst på ACOG-siktet. Vent litt. Den var ikke så bra, for at du så ikke gjennom siktet engang. Men jeg hadde det. Fått du ødelagt det igjen? Nei, jeg hadde en helt pristine. Ja, ah, får se, ja. Jeg har sånn der Comp M2 Optics og Akog Optics, så... Ja, jeg får en rødpunktsikker på det, men du... Okay. Benjamin! Ja? Vet du hva? Jeg har sånn priklingfølelse over hele opp gjennom armen, begge armene mine opp til nakken. Vel, jeg føler ikke annet enn tomhet, da. Så, men nå går jeg bare forrest, for jeg egentlig sier jeg faen i om noen skulle drepe meg nå.
Hvorfor det? Jeg er en banditt, jeg er et forferdelig menneske, jeg er medskyldig i drap i døden til Marius. Kan jeg si deg noe? Hør her. Du er ikke medskyldig. Du har ikke drept noen. Alt du har gjort er bare å holde beskytte deg selv. Du har ikke gjort noe. Det var jeg og Espen som hadde vært og tatt og dørte hendene våre. Ja, greit da, men... Ikke sant, Espen? Jeg har blod på mine hender. Okay, la oss, jeg har blod på mine hender. La oss bare si at det var nødvendig. La oss bare fortelle oss selv det, selv om det ikke nødvendigvis var det. Kanskje han var den vennligste personen i hele verden. Kanskje han var Nelson Mandela 2. Men uansett, la oss bare glemme det. Kan vi vente på Espen? Nei. Hvorfor har ikke du maska på deg? Den har blod. Han kan ikke ha den på. Ta på deg maska! Den ligger 2 kilometer bak. Hvorfor kaster du den? Kan ikke ha den på meg, vet du. Jeg vil at han skal se ansiktet mitt frem døres. Elektro kan være rett rundt hjørnet her nå. Å, satan, jeg går opp her. Gå opp der og speid litt for oss. Ja, det er Elektro, folkens. Okay. Jeg vet at det er Elektro. Pass på, det kan være sniper på taket også. Som Tola og en Andreas er ganske kjent med å leve meg alene på et tak. Nei, jeg ser folk! Jeg ser folk! Seriøst? Jeg ser 2 stykker som løper. Ser du dem på andre siden der? Jep. Ja. Vi lar dem være. Altså, jeg fikk en melding på Skype. Er de ubevepnet? Er de ubevepnet? Altså, ubevepnet. De har bare sekk på en øks. Men er det enda en, da? Enda en? Faen. Gikk jeg sånn... Tor, gikk jeg sånn sendte melding til meg? Simon har sendt meg også. Ja. Ikke bli distrert nå, gutta. Dette er faen meg mest hektisk. Jeg må ete. Jeg må også ete, men... Jeg skrev til han, jeg spiller DC. Kom igjen, Espen. Du bør holde lavt. Det var hektisk. Move. Kom igjen. Jeg kommer. Benjamin. Ja, jeg følger etter deg. Det egentlig var litt forferdelig. Ok, jeg er enig med deg, Benjamin. Unnskyld. Nei. Vi ødler livet ditt. Det går nå, hvis han er... Men du har ingenting på deg. Jo, jeg har noe på meg. Jeg har... Unnskyld. Jeg har noe det jeg har på samvittighet. Det er en nål som ligger inni deg. For å si det rett ut, du er uskyldig. Enn så lenge. Jeg vet ikke, jeg... Hvis han med øksen kommer opp hit nå, så vet jeg ikke om jeg bare skyter han, altså. Vi plaffer han ned. Jeg er full av nerver, altså. Vi plaffer han ikke ned. Vi spør han først om han er friendly, for at Benjamin sin sak. Ok. Først drepte jeg Marius, han var syk. Etter du var blind første gang igjen. Jeg ble drept med ham i en sirkel. Ja. Det var Benjamin som ikke døde enda. Nei, jeg langt bak dere igjen. Ok, vet du, vi venter på... Jeg sitter og venter på deg. Jeg ser bak meg hvis jeg går på toppen. Prøv å holde deg i skyggen og sånt da, Thor. Se på takene. Det kan være jævlig lett å være noen sniperer og sånt der. Prøve. Men det er ikke så lang snipersikte vi har. Vi skal ha det litt lengre, det er bare 200 meter. Ja. Sett du bare små tegn. Åh, Jesus! Herregud! Hva faen ungen vil? Det er bare litt lengre enn vi tar zoom inn selv uten snipersikte. Skal vi fortsette ned veien her, eller jeg sitter og skjelver henne også? Ok, vi skal bare gå videre, så kommer vi oss inn til den der Yara Factoryen eller noe, så kan vi logge av der. Ja. Finne en annen server. Er det ikke bedre å logge av på... Skal vi ikke logge av her oppe? Et hus er borte. Skal vi gå til det huset der i stedet? Vi går til det huset der. Vi må et eller annet sted av Overlook, men... Vi må på en måte... Nei, så det er et hus der nede her. Så det er vannfortjener der ved siden av det. Tar vi sjansen? Det er mange som vil gå dit da. Det er rett her nede. Ok, du husker du siste gang vi møtte på hverandre på Kavovo? Da vi ble plaffet nesten ned av en random fyr. Ja, altså, jeg ser vannfontena nå. Den er rett her.
Hvor dere er? Jeg ser Benjamin. Vi tar det her som er avslutningsstedet vårt. Jeg er livredd nå. Jeg... Ikke snakk. Jeg speider på takene nå. Jeg ser en dude inne i brandtårnet, tror jeg. Se inn mot fabrikken der. Du, det er masse folk! Hei! Lidvin, hold kjeft! Hei! Lidvin, hey, kan du sette headsetet på eller noe, for at vi hører dobbelt når vi snakker? Jeg sitter med headsetet på! Seriøst? Ok, hvorfor hørte vi dobbelt med en gang du kom på? Jeg går inn i huset, hvem blir med meg? Og du, Thor! Du må sjekke fabrikken. Ja. Sjekk fabrikken. Ikke stikk fra meg, jeg skal join Daisy nå. Ja, men vi kan ikke... Vi skal finne en annen server, vi er ganske redde for å være her. Exakt, du er skyldig igjen. Har du funnet dem, Lin? Nei. Oh, what do you say? Vi har riffret til det. Nice. Vi drepte en fyr, jeg og to, vi plaffet han ned. Hvor er dere nå? Ja, men dere tok riffla med, som var den som var sånn... hvis dere tok riffla, så ble den kastet ut. Jeg vet ikke, jeg har riffla, men han Marius... Henrik, han var mutret, så litt øyeblikk. Her var hva? Jeg har pistol til dere to. Jeg har jo dobbelt, jeg liker det ikke. Det er jævla ekos, det er jo så jævla irriterende. Det er ikke jeg som prater med, det er dere som gjør dobbelt til dere selv, da. Ja, men det er fordi du kjemper av deg. Skal vi bare logge av her, eller gutta? Det er noe greier jeg ikke med. Vi finner en annen server. Så det går ikke an å... Vi kan filme senere, for at... Ja, jeg blir med å filme hjemme. Du venter til de andre kommer på. Bli med å filme hjemme. Nei, jeg venter å filme til jeg er på, sa jeg. Hulla meg, ja. Skal bare på dass og drite først. Prøv å skru ned noe lyd eller noe sånt. Jævlig. Av det. Liksom da sto jeg bare og hoppet sånn. Finding Private Marius and Lidvin. Hardcore. Nei. Private Marius. Glanton. Han hopper jo bare rett opp og ned. Dumme kjering. Skippeho! Det er for sant det. Zombie! Vi går inn i grønne huset. Det er på utenfor. Du dobbelttapper W for å løpe. Har du vært ute og drukket? Ja, jeg har vært ute og drukket, det tror jeg. Du, jeg drukket litt mye før jeg logget av også. Åh, typisk. Da, ble du slått? Nei, jeg kommer ikke over gjerdet. Espen, skal vi bare... Vi må ha noe, vi må sette oss i disse stolene her, liksom bare. Og prøve å ikke tenke på at vi har nettopp myrdet en dude. For litt siden. Og en tol hendet av Marius. Gutta, hvor er dere? Det er zombier her, gutta. Du vet factoryen, hvis du går opp der, kan du huske hvor det vannet var når vi var og drakk en gang. Vi er inne i det grønne huset der. Grønt hus? Det er... Grønt hus. Oppå fjellsiden av det grønne factoryen. Det står på seg selv nesten. Jeg er ved pipa nå, hvor er dere? Gå opp... Kommer ut. Ok, dere, pass på meg. Jeg kommer. Jeg er også like bak. Nå står jeg blant masse andre hus her, gjør jeg. Nei, det skal være en svær bygg, så det skal være et brunt svært bygg med masse strøm og alt mulig rundt seg. Det er en sånn... Det ser ut som du har fått en annen pipe. Det er en enda større pipe du skal til. Den har sånn her hvit, rød, hvit, rød, hvit. Ja, det er den jeg står ved. Den er inn på landet, heller på atmed havet. Ja. Er det atmed havet? Ja. Ok, det er ikke atmed havet, vi er oppe mot fjellet. Ok. Jeg må si da, jeg sto jo så på en pipe. Jeg kan ikke bli av. Jeg er nede atmed factoryen. Skal vi til factoryen, greit. Ok, kom ned. Kan du ikke komme ned åt meg, dere vet jo hvor jeg er den. Tre kranene ved havna der, ikke sant? Ok, vi prøver å komme oss til den kranen der. Nei, jeg står ved... Tårnia nå. Åh, det kommer litt mer folk nå. Er det for faen? Åh. Da. Er dere klar, gutta? Jeg ser ikke at Thor. Så klar som jeg kan bli. Nei. Jeg ser ikke noe annet tårn i Mils omkrets, her jeg. Vi er faen klar. Spis våre siste måltid, gutter, dette her. Det kan bli heftig, nå da. Her ser jeg det der kvite, rød. Det har vært nære å... Jeg ser noe. Nei, jeg så noen, tror jeg. Vi står bak et gjerde, så jeg... Det er ikke meg, ja, fordi jeg driver og løper rundt med zombier. Nei, det er ikke deg. Kom dere til den fabrikken langs Vinlandet, hvor det skal også være en sånn der... Er det liksom et sånn
Ja, da er jeg her. Veldig bra. Hvordan klapper du opp? Salmo, nei. V. Kan du trykke F, eller så trykker du den knappen som du scroller med. Det er en zombie her, tror jeg. Ja, jeg vet det! Ja, men det her hvor vi er ikke nærheten til deg akkurat nå, tror jeg, Lydia. Spill et loot av Moralt. Hæ? Hvor er du? Jeg er ved brandstasjonen. Ok, vi er inne i brandstasjonen i det huset der. Ok. Hun vil jo ikke klatre, jævla dumme mygger. Det må komme sånn jeg merker at du kan klatre opp. Ja, det er sånn pil opp, ja. Ja, da trykk F. Ja, F var det. Funka det? Åh, akkurat! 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 Nå står jeg... Du må bare redde han, for at når zombien kommer til å stå der helt til han dør eller noe. Ja, men det er trapp på andre siden også. Ja, men ikke så dumme de zombiene. Jeg skjønner faen ikke hvor... Jeg går ikke opp, for jeg kan glitche på ute, ikke jeg husker det. Åh, det er sant. Jeg står oppe i en sånn... Jeg tar prøve så sant. En sånn rørledning-greie. Liksom... På andre siden av... Jeg fant dere ikke, jeg, gutta. Jernbanen. Da har du feil... Ok, husk om du er riktig hus. Husk om du er oppe mot fjellet. Jeg må stikke og drite, altså. Hva faen du gjorde? Ok, vi møtes opp med de tre kranene. Skal vi virkelig gå helt til Aona, Thor? Ja. Ja, greit. Vi har ikke noe bedre å finne på. Dere igjen. Det er dere. Vi skal ikke havne. Vi har liv på samvittigheten, gutter. Let's do this. Kom igjen. Faen er den jævla lyden. Jeg tror du må være litt forsiktig, da. Siden du har sniper-rifle. Ja, jeg vet. Vent litt, jeg skal spise. Kan jeg bli en siste måltid, så jeg burde egentlig spise det i sted. Ja, jeg er fucking zombie now, great. Jeg bruker... Akkurat nå så sitter jeg og filmer med Fraps, og har 23 i ping. Seriøst? Hehe. 23 i ping? Ikke så dårlig. 23 i Fraps, altså, du vet meg. Åja, framerate, da. FPS. Ja, det er derfor jeg bruker Shadow Play. Nei, jeg kaller bare ping. Jeg mister 30 FPS, jeg bruker Fraps, så jeg holder meg unna det. Nei, jeg gjør ingenting. Jeg mister ingenting. Skal finne bare Battlefieldene for å kjøpe meg en capture card. Ja. Det legger litt mer i byer som Elektro og sånt. Elektro-kjørene er det verste, så... Jeg har aldri legget inn i byen her. Ikke jeg heller. Nei, eller det er ett sted i kjørene, og jeg synes det er helt for jævlig. Altså, det er ikke sånn at det er freeze, at du freezer. Det er ikke de kjørene og gorsk du sitter og legger, for det legger nesten alle. Ok, Marius, har du hatt med en balansasjon i byen? Nei, jeg stakk fra den, for dere sa at dere var der, men jeg fant ikke. Vi skal i fall inn til de kranene, de tre kranene. Vi kan prøve å møte den på den store... Jeg er ved de tre kranene, jeg så det. Hva er de kranene? Dette stedet er veldig choppy. Jeg kan ikke bli av. Liker ikke, ass. Jeg sprang rett frem og hoppet over gjerdene. Jeg ser dere. Jeg går inn i gjerdene, jeg er så flink. Altså, jeg lever det nå. Ja, ikke snakk. Vi går inn på det supermarkedet der. Ja, men ikke bruke så jævlig lang tid, og så kan vi heller lute når vi finner hverandre. Ja, men prøv å møte oss ved den store kirka da, midt i Elektro. Å, men svart. Kan du si, Espen? Vi har jo spilt Metro, det er ikke samme følelse som på Metro som DayZ. Ja, Metro er enda verre, synes jeg. Metro, jeg spilte Metro 2033 eller noe sånt, jeg. Det var, jeg synes det var helt jævlig. Ja, jeg tror jeg spilte... Jeg har spilt begge to. Last Light, da, jævlig kult. Jeg spilte Last Light. Ja, jeg spilte 2033 og Last Light. Last Light var jævlig artig. Last Light er helt syk grafikk også. Det var artig, men det var litt for mye action, synes jeg. Gutta, hvor er dere? Jeg synes det var litt sånn der... Espen, han bare forsvinner hele tiden. Ja, da møtes vi med den kirka med sånn der gulltopp eller noe. Ok, ammo. Ja. Jeg har fått ammo til deg. Hvor du er? Jeg er inne i et hus, rundt hus. Jeg kommer ut nå. Gutta, hører dere? Vi møtes ved den der huset med sånn der gulltopp og... Kirka! Ja, jeg er der nå, Marius. Jeg kommer dit nå. Jeg kommer dit straks. Kirka. Jeg er på veien, jeg er på veien. Går du inn i kirka? Jeg er fortsatt på et jord. Jeg er på veien nå. Ok, jeg går... Jeg er ikke så leit etter noen som ikke er her. Jeg går inn i kirka. Ja. Hvor faen er du, Thor?
Jeg går mot kirka, for jeg leter etter det jeg finner, faen ikke. Nei, jeg bak deg. Åh, gud. Vet du, er det Bibelen? Nye testamentet, gutta, jeg fant det. Testamentet, ja. Kan godt sitte og lese på det. Jeg husker ikke hvor kirka var. Det er jo ikke vanskelig å se, da. Mm. Nei, ikke når du... Der er det. Ser det, ser det, ser det. Tor, vi er tilbake i Stalingrad. Husk på deg. Jeg så en fyr! Det er meg, det er meg! Er det du, Marius? Ja, ja. Åh, Marius! Kom deg inn, kom deg inn, kom deg inn! Kom inn, kom inn, kom inn. Ok, gå inn, gå inn, gå inn. Jeg må ha mat fort. Det er en regnkåpe her, Marius, som du kan ta en regnjakke. Du, kom til alt, så. Ja. Nå har den fucka da, fordi han fuckings. Hei, hva måtte det på alt? Det er godt, det er godt å ha deg tilbake igjen, Marius. Ok, jeg skal... Ok, du må bare finne litt pent. Så hei, hva måtte det nå? Vent litt, jeg skal bare holde en tale. Se det, se det, se det. Ok, Marius, hvor er du igjen? Jeg driver og har av døra her. Men det var jo... Marius, du er nå... Din hakke umulig. Du er herved nå... Føkk døra. ...gjenopplivet, Marius, og du er herved med oss igjen. Du, her må du til deg. Halleluja! Marius, vet du hva? Jeg har så jævla savnet deg i det siste. Åh, Thor da. Yay. Kan du ta den med regnfrakken som er der borte? Ok. Huff. Jeg var så redd. Jeg har en følelse på at jeg kommer til å dø snart, så... Hvorfor det? På grunn av at en kamerat der borte har vært å stukke en nål i meg som bare forsvinner. Bare sagt det sikkert, så det er... Skal jeg plukke opp magnumen? Hva tar magnumen? Det er jo din. Jeg gir den til deg. Thank you. Jeg har pistol til han Lydvin uten ammo. Jeg har magasin nå. Jeg har ammo til den. Er det ammo på denne her, da? Ja. Har du... Det er det. Satan! Jeg sa det var ammo på den. Åh, hele Elektro vet her vi nå hvor vi er. Du vet alle at vi er her. Du, skal vi bare... Fett, det er bra! Skal vi bare komme oss bort, eller? Ja, vi går. GTFO! Lydvin! Ja, jeg er fortsatt på dass og legger kabler nå. Ok, husk, hold det på en pipe! Og hold med nært havet! Ja, da går vi nært havet da. Ja, jeg liker... Vi holder sammen, ja. Der er en digge pipe. Ja. Elektro, eller frame... Hvor er vi skyt? Frame ereksjon. Ok. Noen har vært i huset med oss. En zombie, gutta. Jeg kan ta han ut med silence. Ok, jeg vil prøve å snipe. Nei, ikke... Den bråker noe helt jævlig. Ok, jeg er helt enig med den. Kan ikke se noen spillere enda. Og Marius, de driver og flyter bortover, hva faen? Hvordan det? Marius, de... Var det ordentlig på min skjerm? Nei, det er bare client-side for meg, men det ser jævlig fucka ut. Marius bare sånn der... Hvem trenger å gå når du kan flyte bort av asfalten? I know nothing. Taking swag to a home. Ok, vi finner Lydvin fort. Ja. Mens han på deg som drir. Du har noen par snade veier. Jeg tore dem into rags, jeg. Jeg spade dem mens også. Zombie. Hør han. Nede. Sorry. Jo, men gutta, har dere noe drikke? Og mat? Jeg har fått en feltflaske hos en fyr, men det hjelper at med han Lydvin. Du kan få en vanlig vannflaske fra meg. I helvete, Marius, kan du bøye deg eller noe sånt, for du har støkk i sånne jævla animasjoner, hvor du driver og tar av og på deg, sånn greie. Kom igjen tilbake igjen. Der er vannflaska, Marius. Hvor er det? Vi er bak. Kan du sette vannflaska i hendene dine eller noe sånt? Bare gjør det, for at du er støkk i sånn... Ser du, det er endelig så gikk du ut av den der animasjonsbøggen din som var på min skjerm. Du, jeg hiver ut en feltflaske jeg fant hos en fyr i den. Ja. Sånn. Takk.
Jeg skal ha noe mat, men det er for brunt. Jeg har bort med mat. Jeg har også mye mat. Jeg ser en pipe. Jeg går til den pipa. Even, du tar. Den ligger her hvor jeg står her. Takk. Vi har en boks med sardiner, så jeg åpner. Ja. Vi har ikke møtt på noen spillere inni her, da. Nei. Nei, men... Vær noe glad vi gikk fra forrige serveren. Der kunne jo bare masse folk sprang mot byen. Du, jeg tror jeg så tre folk oppe i den der brandstasjonen, ja, hvor vi var nettopp. Jeg kødder ikke, jeg så mange folk som var oppe i det og beveget seg. Eller så mye beveget seg. Vi må også team opp sikkert. Ja, ikke sant, så tenk hvis de var full gear da, ville det blitt den fighten. Ja, jeg går med rifle klar, altså. Ja, jeg går med rifle klar, jeg, uansett nå. Han må ha lyst, han bevepnet med Magnum. Ok. Hvor? Han hadde våpen. Drapen. Skyt. Han går der, han går der, han er i veggen, han er i veggen. Hello? Han logget av. Ja, han hadde ikke våpen likevel, han hadde bare en øks. Han trodde du skulle skyte han. Jeg var dritnær med skyten, altså. Jeg begynte å løpe, altså. Ah, what the fuck, vent litt da, gutta, jeg må spise litt, jeg. Spis inn i huset helst. Au. Da er vi mest sikkert ikke å bli skutt i høyga, fyrs. Ikke gå opp der, Thor. Jeg setter meg her, jeg. Jeg skal bare gå og se om jeg ser han, Edwin. Jeg blir med. Nei, ikke bli med. En om gangen. Ikke. Jeg ser pipa. Jeg tror det er den der pipa han er på. Nei, jeg tror ikke det er den pipa det kan være. Det er en annen pipa der, men det er bare en vei opp der. Jeg har fått mat her. Der er Edwin tilbake, ja, for da er det bare full. Hvor var maten, Espen? Jeg tar med meg, så hvor er lokken da? Vi er ved Sapi. Vi prøver å se, vi har åpnet fjerde opp i de tre kranene. Ok, det er en spiller der. Hvor? Han er der bare. Ikke skyt den. Hello! Stay still! Ei, jeg har fått masse mat der. Nei, ikke. You're friendless! Da er dere med de tre kranene. Nei, bare la han være i fred, la han være i fred. Ja, men jeg var... La han springe. Og skyt den. Marius, jeg fant to boks med mat. Jus. Ta det med, jeg maler, jeg så... Jeg kommer løpende på hovedveien, jeg nærmest har tre... Nei, ikke gå ved kranene. Ok, jeg går ned i første etasje. Hvordan krabber du? Det er enten... Det er Sett. Sett og C for å røyse deg. Ok, hva er det du skal gjøre? Jeg er ute ved porten her. Vent da, jeg krabber under gjerdet, jeg nå.